man tar noe åpne seg. Han valgte riktig da. Ja. Skal se mange sekunder i bruken. Da kommer sola, ja. Ja, han med flagget i håret. Nei, han er det klart. Det er vel han som er... Ja, det er det løshår, vet du. Det er han som er sånn. Nå kommer han opp igjen, ja. Thomas, er det Grisa? Thomas, er Grisa kommet opp? Ja. Ser vi hva neste? Bare et skritt ut. Og tre, to, en, kjør! Oi, hvor er det igjen?